En gledens dag. Gledens dag. Her? Da er det snarvei i Drammen, vet du. Jag vill hilsa. Ja, hallå. Hej, hej. Du sa det. Känner du så här? Du sa det, du har pust med mig. Precis. Ja, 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 spelarna är inte riktigt alltså. Det är egen för Champions League. Okej. Alla är där. Och så tränarna i andra taken och behandling är fysio i andra. Ja. Och så är det jävligt praktiskt som vi alla samlar. Nej. Vi har Roy här. Ja, Roy är med. Roy var the boss. The boss. Ja, så mäckar det lilla när. Han som är på samma nåt. Ses för honom här. Jag sitter med Roy. Nej, jag hoppas det. Det är bara mål. Jag hade ju meniskar när jag vattnade. Sån jävla drömmen. Alt i boks. Fikk meldingen med, eller? Ja, jeg sitter og skriver. Nei, så det var ikke alltid det var... Det er ikke sånn vi har. Nei, faen. Slu fort, for faen da. Skriven da. Jeg har sendt meldingen. Hvor er målene? Vi er ikke om det. Kjem ikke han. Hei, hei! Funge? Ja. På plass? På plass. Deilig. Bra. Hva? Det er godt. Ja, veldig. Jeg har jo tenkt mer på deg, Gustav. Jeg tenkte på deg enn jeg synes det er sånn. Drømt. Ja, drømt. Ja, det er jo det. Våte drømmer. Våte drømmer. Satan. Ja, jeg tror ikke tråden av. Jeg er veldig, veldig, veldig glad for han her. Du er glad at jeg har sett det av meg. Kan vi... Skal vi bygge skikke? Ja. Vi er der igjen. Ja. Og så får jeg dere to der. Ja, er vi klar? Ja, ja. Jeg synes ikke at det var noe vi er på, så... Hæ? Da må vi få sterke saker på bordet. Lenger ut på banen. Det er også åpnet. Slutt på deg nå. Ja. Vi har pratet masse nå. Vi har ikke pratet. Vi holder på oss selv. Vi har kommet dit. Ja, vi er vel der. Nå er vi samlet i gang. Nå står vi sammen, ja. Ja, det er faktisk sitt. Dette er området her i Lirstein. Ja, det er faktisk. Han står hjemme på han. Det har gått noen sigaret i døgnet her, altså. Det er noe sterk. Nei, det er noe sterk. Det er noe sterk.
Da skal jeg sende noen bilder, jeg mangler. Ja. Hvis du får noe der. Der er han. Ta bilder, jeg må sette dem ut. Sette dem ut? Ja. Jeg får med den sånn. Bra. Ja, bra. No.